Hallo! Hjertelig velkommen til en ny video. I dag skal vi ta en liten vlogg, faktisk. Ja. Hva skal vi for noe i dag, Markus? Vi skal kjøpe Halloween-kostyme og kjøpe meg bukser, og så skal vi få Burger King. Burger King? Burger King. Nei. Jo. Skal vi det? Ja. Ja, greit. Han bestemmer. Jeg får ikke lov til å bestemme det jeg. Nei, altså, vi tar dere med på turen. Håper han finner et kult kostyme. Vi skulle egentlig finne, fikse sånn at han fikk School Trooper, men jeg klarte ikke å fikse det, altså. Det gikk ikke. Jeg fikk det ikke innenfor tida. Så vi må prøve å finne noe kult, noe som ja, du liker i hvert fall. Ja. Rosa prinsesse er noe, tenker jeg. Nei. Red Riding Hood. Nei. Nei, vi får se. En skjelett eller et eller annet. Det blir sikkert fett uansett. Det er i Vikersund, så var det fett. Ja, det var et Vikersund vi fant som var veldig kult, sånn School Trooper-ish. Men nei, hva var det for noe? School Trooper Zombie eller noe. Ja, det var veldig sånn kult skinn med skjellet og dritt, men så var det for 7-9-åringer, han er 10, så han er for høy. Ja. Det er noe dritt. Ja. Men jeg håper du liker videoen, og gjerne sett liker og sånne type ting. Ja. Og så, hva annet er det du kan gjøre for, Markus? Abonnere. Ja, fy flott, du begynner å bli flink, ass! Begynner å bli flink, han er i tassen her. Så snakkes vi om veldig få sekunder, jo! Da har vi kommet fra til butikken. Vi skal teste mitt nye verktøy som YouTube-R, som dere ville kalt det. En gimbal. Vi ser om bildet blir bedre og mer stabilt. Jeg håper det i hvert fall. Vi gleder oss til å se og finne ut av det. Så se oss med straks igjen, nok en gang. Da er gimbalen montert, ass. Ja. Klar for å gå inn, Markus? Ja. Det er jeg i hvert fall. Markus, hva med denne? Nei. Hæ? Den hadde ikke noe på ekstra leker, så da får vi ta en tur inn på Kosmos da, på senteret, og så ser vi om vi finner noe. Der du! Grattis reklame, grattis reklame. Hallo, Markus. Hæ? Ikke den da. Nei, ikke den. Jeg er Reaper. Var det ikke den, Markus? Hæ? Var det ikke den? Sett. Hæ? Sett. Han var kul, men det er for voksne. Ja, den var faktisk litt kul. Skal du ha den? Ja. Hva tar du den da? Oh, ja, greit. Ja. Jeg er klar da. Fornøyd av det? Ja. Ja, det er bra. Vi får da kjøpen, og jeg har kjøpt. Har ikke fått noe fortegn enda da? Hæ? Har ikke fått noe fortegn enda, har du det? Nei, jeg skal ha. Ja. Du vil jo skylde meg til så mye. Ja, vi får fikse dette på da. Vi har i hvert fall fått handle av det vi skulle handle. Nå blir det jo da Burger King. Vi har fått fiksa bukse, og vi har fått fiksa... kostymer. Ja, det er gutt. Da blir det Burger King, så ses vi der. Shalla boys. Er du sulten da? Ja. Hæ? Jeg er sulten. Ja, det er det. Double cheese, tror jeg. En par, da. Uten mat. Hvis han drømmer seg om en burger, da. Han blir kvalm, da. Når far er veganer og ikke kan spise burger. Jeg savner det litt, men... Sånn er det bare. Var det godt? Mhm.
fått slukt ned på seg. Så Ebba bare ruller bak i huet når han dukker inn i huet. Da er vi tilbake nå, vet du. Jeg har fått spist, eller han har fått spist i hvert fall. Jeg har fått smakt litt på pomfri. Sånn er det å være veganer. Kan ikke ta kjøtt, og da går det gært. Det frister jo som fy da å spise burger, men nei, det er ikke bra for kroppen. Men han er det, poten her, han skal vokse fortsatt, og da kan han få seg en burger, ikke sant? Nå skal vi reise hjemover, og så skal vi prøve oss å finne en butikk som har gresskar. Ja. Vi må jo få skjerte noen gresskar i dag, tenkte vi, og så skal vi... Kanskje lage video om Playground? Vi skal ta ringestikk, vi. Ringestikk? Er du gira på det, eller? Ja. Ring på spring, som de kaller det i barna i dag. Vi tar det, eller? Ja. Finn et tilfeldig hus, og så ringer på. Jeg skal sette opp kamera på stativ, så jeg blir vel avskjørt ganske fort der, men jeg skal prøve å finne en liten sånn der en busk, rett at jeg kan stå bak. Vi tar en challenge, sånn tre skritt. Tre skritt? Ja. Nei! Ok, fem skritt. Fem skritt? Ja. Ja, da har du ikke ringestikk. Ok, da. Vi må jo stikke av. Ja, vi må prøve å gjemme oss, men vi skal gjemme oss nært. Vi skal gjemme oss bak en vegg eller et eller annet som klarer. Skal vi se hvordan det går? Og så skal vi se reaksjonen. Så håper jeg dere liker det greiene dere ser. Gjerne trykk liker hvis dere ikke har gjort det allerede. Kommenter hvis dere har noen challenges jeg og guttungen skal gjøre sammen. Vi vurderer den sånn der, å smake på ekkel mat. Men da trenger vi tips til ekkel mat, først og fremst. Hva er det vi skal ete for noe? Prøv å finne noe som ikke er melk eller kjøtt i, sånn at jeg også kan prøve det. Men vi kan alltid bruke begge deler, så han kan ta det som er kjøtt og sånn. Ja. Men gi oss noen tips, folkens. Gi oss noen tips når dere kommer til avfeltet. Så blir den videoen i hvert fall sinnssykt mye bedre. Da er vi klar for å ringe stikk. Jeg gruer meg sinnssykt når jeg har gjort dette siden jeg var et barn skjær, liksom. Jeg finner et hus her, vi tenkte vi skulle få satt opp kamera, og så løpe bort og ringe på. Vi tok ringestikk hos, så ble jeg heldigvis ikke så sint, så da... Men... Det er første gang jeg har gjort det på 20 år. Nei, kanskje ikke sånn, men da. 15 år, kanskje. Det er ille nok det, ass. Fint i gata. Mer senere, ass. Mer senere. Det var gresskar og kiwi hadde. Han hadde jo ikke noe på kiwi, så da har jeg fått ta en tur på kopp. Han hadde gresskar, gutt min. Ja. Alle de to. Det er sånne små i år. Ja. Han er kult. En flip. Sånn tenker jeg? Ja. Det er bra, det. Nå ser jeg på han. Tror du det blir bra, ja? Nå er vi snart fremme til. Det er halvveis nå. Halvveis? Halvveis rundt hodet. Ja. Vi må jo ha lys oppi, da. Ja, nå har vi fått ut alle delene. Hei, jeg venter på min gresskar. Og æsj. Lukt oppi. Det lukker sånn, Apple. Her har dere ferdig resultat. Jeg tenkte det samme. Ja, jeg gjorde det.